Jeg heter Dominik Akadema. Jeg jobber som lead architect i Communicate Norge. Under integrasjonsdagene skal jeg snakke om de fem viktigste byggesteinene i din digitale plattform. De fem identitetsstyring, data, integrasjon, API management og maskinlæring og kunstig intelligens. Dette vil du høre om for at du også skal få en rask digital utvikling.